oss, gi dere selv en stor applaus. Og så skal vi ta opp, vi så hva de har her i stad, jeg vet hva, jeg blir så giret på å få dem opp igjen. Før vi tar test 2. Hva er det du skal lage? Noen pasta greier. Jaha. Hva gjør du nå? Har i olje i vann. Dette er i olje i vann, ja. Og så, hvorfor skal du ha olje i vann? Noen pasta du ikke skal feste seg. Ja. Og hva gjør du nå? Har i olje i steikepanna. Ja. Hva skal du steke deg? Kyllingkjøttdeig. Ja, vis kyllingkjøttdeig. Du skal steke sånn kyllingkjøttdeig. Og så skal vi steke litt andre ting. Hva andre ting skal du steke? Sjokk og løk. Ja. Det skal bli godt. Og vi skal få en steke. Og så er det tomater, og så er det løk, det er løk, så på hele bøttegrøya, og så dreves jeg inn, og jeg skal steke, og nå steker jeg, den der, ja. Upsi, det er ikke så fin, men vi har en kylling kjøttet her. Så har jeg to kyllingkjøttdeig, og så må jeg bare ofte for det kola. Hva er det? Hva er det for noe? Smål. Sånn her? Ja. Og så skal kjæringen... Du skjønner da at vi har fortsatt litt frys. Ja. Hva? Hva må vi ikke ha? Og så skal vi ha... sånne pasta til rame. Ja, og så skal vi ha solving, kjøttdeig, 400 gram. Og så skal det være smør og sånn, Så jeg bare kopulerer. Nå skal jeg ta den ned, og så skal jeg bare... Nå vil jeg vente litt den, ja, men... Åpne den der her. Så bare gjør det sånn. Bare få Ja. Det er så
Ja.
Nei, det er ikke noe godt. Tomtesaus, den vil jeg ikke ha. Det er ikke noe godt. Det er ikke godt, altså. Nå er det dyrt på kommentet, så det er ikke det her. Det er ikke det her flytende. Flytende, men det er ikke godt. Og ikke mye av smak. Nei. Det har vært mye pasta. Jeg vet ikke mye sånn som vi bruker all den posten i dag. Det er 1 kilo, og vi har brukt så mye på denne driten. Men så har det vært litt vær mye. Så det har vært litt for mye. Sånn går det når vi skal lage abbas. Sånn går det når Kine skal lage mat. Ja, når Kine skal lage abbas da. Da blir det sånn. Ja. Da blir det bra. Og mange tenker sikkert hvorfor har vi så mye mjølk. Og det er rett og slett fordi at... Det skal være ordentlig kvitsaus. Ja. Og så skal vi ha i... Hva er det på da? Estragon. Oregano. Einebær. Rosmarin. Kari, nå må du gå med hit da, så skal jeg ta på det. Kari. Hva er dette for noe? Tamburin. Chicken og lamb. Hva er noe som er dyr da? Oregano. Den hemmelige ingrediensen, Benjamin. Persille med fenile. Fenile, persille. Jeg har hatt i den hemmelige ingrediensen. Ja. Løkbulver. Hvordan ligger den her, tror du? Ja, tror du det er fint, ja. Så vi må... Babbeke! Kanskje vi skal bruke babbeke for å begynne å fette seg. Hva er dette her? Hva er dette her for noe strå? Peperino. Og så, på grunn av at Benjamin ikke liker tomater, så varmer vi der i ovnen. Ja. For da får ikke han det. Nei. Jeg skal ikke ha at jeg er hjerteglad i tomater. Synes ikke det smaker godt. Så da får han vær så god å lave uten der, husker jeg på å si. Ja, jeg vil ikke lave det uten der. Og så er det nubbatter oppi der. Ja. Han som er så glad i nubbatter. Hvor tatt det er sånt da? Dette blir det jeg håper. Ja, hvor du satt ut alt til. Kjæringen er flink til å råte vekk, sant? Se i vasken her, for eksempel. Ja, jeg vet det. Jeg filmet der i sted. Dette er kjæringen av deg. Ja. Skikk hvor den er i vann. Å ja, jeg tror jeg fant det. Ja. Så... Jeg fant salt, du. Vil du gjøre litt? Sausen, men hvor er det du skal ha salten da? I sausen. Skal jeg ha oppi litt? Ja. Så da gikk litt i søkla før vi er allerede av. Sånn. Sånn da vi har oppi litt, og så får jeg røde litt i sausen. Og så skal vi ha litt ost etterpå. Det går sånn. Det røres og det røres, og så gjør vi sånn. Og så litt deigen. Vi skal røre litt i champignonen og skjøtte inn og hente etter kanskapet. Oh, yeah.
ja, nå skal vi plukke på dere. Nei, jeg nå, nei. Det blir ikke på nå, vet du. Det smaker godt, dette. Champion, det er faen meg deilig godt, det. Det er sånn der farlig godt, det er sånn der grusvalg. Kan du godt ha det, da? Kan du godt ha det, da? Nei. Det er jo så farlig godt at du gjør ikke opp til alt som er, jo. Ja. Ja. Og så for at den fine sausen her skal koke. Ja. Så må vi få opp litt sampo. Ja.